frelse vil praktisere på så nekvar imenska matar i akkurat livet, og det er fantastisk. Ved det så fører vi til vojer i Galaterbraunen, og vi er nå kommet til de tvær siste kapitlene, kapitel 5 og kapitel 6, som stikker seg aller mest om og i ljøsene av ødelen tog som vi har lært her til, og det som vi vet hva vi er i Kristus, hvordan lever vi nå akkurat liv som kristen, til ære for Guds navn, og at hans navn kan være opplytt og ærst, og i gjøkken akkurat liv som tryggvande her av landet. Men åren vi fer inn i året, så skulle vi vende til Herren i bøn, og be han om et leiekken. Jesus, takk for denne fremmedgjøretten at heva Bibelen og akkurat mormål. Takk for at vi kunne lese pura frukt, og takk for at vi kunne komme sammen og takke disse tekstene som å skrive til oss at livet av og utlegge der og skilje der bedre og anvende der til akkurat ekne liv, så at vi ikke bare vil høre årsins, men eisen vil gjøre det. Og jeg ber det her Jesus om at det som vi lærer det, må eisen feste seg nere i okkara sinne, nere i okkara hjärsta, nere i okkara vilja, så at vi kunne fære ut hesa vikene og praktisere det år som du gjør okken i det. Prys og ære over ditt navn, Herre, gjør meg myndelige, gjør meg nøye, gjør meg eimlige, og gjør meg et åpe hjerte at tale ditt år i det, Herre Jesus. Be Hellige Ande, at du vil gjøre det livende for oss, at du vil kaste ljøs av Kristus år, så vi kan skilje. Herre Jesus, prys og ære over ditt navn, i Jesus navn. Amen. For noen år siden var jeg i Kina, og i Kina hittet jeg leier for kristne undergrunnssamkommene i landene. Og at høyre søvner som leierne fortalte var utrolig ramende, og eisende løyinger til var hjerteskjerende som vi hørte der fortelle om hva det var for i jøgnen for sånne trygg av Jesus Kristus. Jeg minnes en av timene som trakk opp, og det var så nega søver som jeg ikke minnes alle, men det var en som får opp og fortalte hvordan han i nekv år hei sitt i fengehuset. Bare tog at han troede av Jesus Kristus, og at han ikke ville tia vi tog navnen her som han kom. Han fortalte jo om at han var sett i fengehus for sånne trygg. Omstøvene i fengehusene var rævlige. Arbeidskårene var anstittelige. Han fikk arbeid til Lota, som ingen annar ville heve. Og det var å tenke seg av septetankene. Det var at rensa råtankene og at sørge for at han var helt en regner. Han gjørte sitt arbeid til Lota. Han tok fulle arbeid av arbeidet som han fikk. Og han sier til at jeg kunne ikke finne bedre arbeid enn at halde råtankene regner. Vet du hva? Til at det gav meg frelse. Råtanken gav meg frelse. Ønsker vil det komme nær råtankene. Lukten av skattene var så rævlig at fengene vil ikke komme nær, og selv vaktene vil de heller ikke komme nær. Og det gav meg møveleikene at synge mine ikke sanje for herren. Det gav meg møveleikene at prysa gode, pura ensamheter her i ødelen lukten av lørste. Men Herren leier mer av hjertet, jeg ber for mennesken, og jeg ber som en pura fruer mever inne i råtankene, inne i egnen fangsle. Og han sier så leis, råtanken ble min gristavor og min fralsesborg. Og hos han er sitt i mange år i fengehus. Så fikk han vite en dag, han er så fruer affære. Og han også er så leis fruer. Så at vi sitter i fengehus, jeg har fruer øtelsjør her og her. Jeg er ikke fruer i det, jeg har vært fruer alle tøyene. Og han lærte okken etter at lukka mykje hvordan omstående okker liv i er. Og lukka mykje vi kan kjenne hvordan som fenger.
så det ingen annar som setter grensene for dere frelse enn vi selv. Vi setter grensene for det, hva dere frelse lyga mye hvordan omstøvene til dere Og jeg minnes egen i øynene ta, og jeg har fortalt disse søvnene, hvordan liv kom i egene til at han myntes å ha seg tøyene som en av de tøyene som livet, for han kjente herrens nerver sterskast og nærmest i sin liv. Han tøyen kan jeg komme å kjenne Kristus verlig, og kjenne min tørv, og hans har frelse inn mot liv som fengt. Og jeg tykker at dette nægge av tøy som Paulus hever i hjertene for Galatiemannen. At han ikke der at få heter, han hever dette hjertene for åkken eisen, at han ikke åkken at få heter inn i åkken djup og sal, inn i åkken hjerte, jeg vet sett fri, og at ungen lovlærer, ungen nækar kan sette grensene for åkken egna frelse enn vid selv. Og fyrir å kunne fæte hva det for frelse som vi eier. Så sier Paulus, og han har lært seg Galaterbrevnen, og han får bruke tøy til det nå nesten 2 kapitlene til dette, fyrir du skal kjenne frelse, og fyrir du skal liva frelse rett, og ikke misnøyde frelse. Så måste du vite for det første hva du setter frelser fra. Ja? Du måste vite hva du setter frelse fra, men du måste eisne vite hva du setter frelse til. Og hese bare tingene grunnleggende for å skilje hvordan vi skal leve vårt andelige liv. Så vi begynner nå denne parten av røyene for å ta seg om hva det andelige livet, hva frelseslivet og i Kristus. Og det første som vi vil lære dette at vi må skilje hva det som vi stander i og som vi er frelst til og ta arbeid av tog. Det det første vi har bruk for å gjøre. Så let oss slå på Galaterbrevet, og vi vil lese fra vers 1 i kapittel 5, og i det leser vi fra 1. til 12. verset i Galaterbrevet. Galaterbrevet, kapittel 5 og vers 1. Men det senest er enda vi 1. verset 1, men bryr at det vet jo i det, i 5. kapittelet. Til frelse hever Kristus gjør seg frier, standet i faster, og let dere ikke at du legger under trældoms og Paulus sier til dem at leta det til dem omskjere gagnar Kristus til dem ønske. Attor vittne for hver manne og leta seg omskjere at han bunden at halda lovene. Tid skilter fra Kristus tid og vilja være rattforskjørger av lov. Tid fallner ur nøyene. Tid vi trygg vantar vi de andan og det som rattforsen gjør oss vån om. Og i Kristi Jesus hever det jo ønske at tøya om en omskåren eller omskåren. Alt værer om at heva trygg som virker i kærleika. Tid våre og gåar lei. Hvor hever forat ikon at akta sannleikan? Hendan ivetalen kommer ikke fra honom, altså gode, og i kattetikken. Jeg sender av surdadje, surkar alt dadje. Jeg har vært av alle datikken og i herren, at det unge hoksan vil jeg hava, men han og i vittletikken skal bæra domsøyn hvor han så Men jeg, brøver, prøver ikke en omskjering, hvor litt jeg tatt her enn etter mer, så jo krosser Kristus sier, det krosser inn ikke avstøyd langer. Jeg ville at her, altså lovlærerne, skulle skåre seg selv sunder her og i vittleie tikkene. Og at Herren sikna sitt år. Hør år som Paulus brukar her mot lovlære og mot lovlæreren. Det aller første som Paulus sier vi okken, sier vi til og med Markus som har tro og Herren Jesus Kristus som tog en frelsere, du fruer, du frelser, du fri, du frels. Det 3 år som vi har bruk for at teka til okken atter og atter.
Det får alltid være de som vil legge sine bånd, sine meninger, sine trældoms og åkken, og vil få åkken under til meninger om hvordan tingene skulle være. Og Paulus sier det ene for å si at, og atter, du er frelser, du er fri, du er frier, du er frels. Takk imot oss frelsen, ikke la den nægren rene det frelse fra deg. Liv er det frelse for Herren Jesus Kristus. Liv er det frelse i hånden til ære. Men for jeg kunne gjøre det, sier Paulus i disse versene, i den første versene som vi låser. For jeg kunne gjøre det, må jeg vite at jeg setter frelse fra nøkron. Jeg setter frelse fra domegods. Jeg setter frelse fra lunchen syndarenner. Jeg setter frelse fra bonden lovarenner. Jeg setter frelse fra at nøye seg struja, finne min egna ved til frelsene. Jeg setter frelse fra at røyn er gjøre gåversk ved til omskjering som omtale her på et eller det som i okkara tog som gjør til at vi ser okkara egne versk og i stedet for å lyde av versk Jesus til frelse. Vi sett i frelse fra skuld og skam. Vi sett i frelse, kære viner, fra at hun forstøy, så hør som hun vilja være vil. Hvis Herren kan komme inn til et liv, han vil løse det fra at hun forstøy. Du sett i frelse fra at øttast om dom og til en fremtøy, som trøst av Herre Jesus Kristus. Du har sett frelse fra ødlensene krøvene og vantene som mennesker hever inn i tøyt liv. Vi har sett frelse fra å røyne ved noen egna ved til god, og så at lette noen egna versk av træt til fullgjørte versk som Jesus har gjort for åkken av Golgata krosset. Du har sett frelse fra at øttes om at du har no-go eller no-goers. Du har sett frelse fra at øttes for om nøyen omfevner til eller ikke. Du har sett frelse fra at leta stoltleika og fordomar og skam og engest og ensomme og øtte og hevesjuke og sturan og alle tingene komme inn og styra tøynen løyve. Du sett i frelse. Du frels. Du frelser. Du fri. Det er godt. Så en amen til det her. Det er et amen som vi må teka til okken sjølv. Og skilja hvordan vi sett i frelse fra ødlene her som har hoa kommet inn nokre liv og sett at det i stedet for det fullgjørte verste som Jesus gjørte av Golgata krosset. Det som Jesus gjørte nok. Da Jesus sier det fullgjørst, så var det fullgjørst. Så var det ikke versk som jeg skulle legge til at vi kunne bli frelsters. Da han sier det fullgjørst, så var feiren nøgter vi til som soneren gjør det. Feiren ungene nøgter vi til som jeg gjør det, eller til som du gjør det, hvis du helder at det veren til god til frelse. Han bæra nøgter vi sin son. Ungene annan. Da det kommer til at noe frelsene og at være rettforskjørter. Bæra Jesus Kristus. Bæra soneren og ungen annar no goer til at nøkta vreie Guds i måter synd. Til frelse har Kristus sett ikon frigjør. Amen. Så peker han men jeg var 4 vers. Hva sier du til det? 4 vers. Tid skilder fra Kristus tid, og jeg vil være rettforskjørter av lov. Tid fallner ur nøyene. Hadde sagt, det er ikke snakk om frelse, det er ikke snakk om hvordan fantastisk det og så videre. Og til nekker imenska meninger og utlegger av denne versen, som vi hadde, at dette indikerer at om du som tryggvande og avnokter Kristus, så kan du missa frelsene, og du fettler ur nøyene, og Kristus omføren til ikke mer, du fortapter, og du gonger nå imot en avion fortapelse. Onkel tager dette verset på handamaten. Jeg tager det ikke på handamaten. Jeg trykker, og jeg trykker av min sannførte hjerte, djupt nere i min hjerte, og inn i min merk. En personer som er tro av Jesus Kristus, som sin frelser, og endurføtter, og jeg finner hele andre som bostad i sin liv, kan ikke missa frelsene. Herren skal føre han alle veien hjem til himmelen. Hva betyr det her verset sånn? Jeg hadde at vi skal bare gjøre det så enkelt som vi kan, og bare si etter
Hetta verset lærer okkom til tvær suger av døy. Ein suger til at han tar seg til lovlærer som røyner å finne sin egna vei til god, men ikke trygg var Jesus, ena, men lærer verska træd. Og så tar seg eisen til de som kommet til trygg og har behov for at strøyast vi å gjøre versk, for jeg blir god nok. Så tvær suger av oss der, men jeg sier at det her vi boar. Først sier han til de vantryggvande, det lovlæreren som enda ikke kom til trygg. Det nyttar ikke å fære ut Guds veier at finne veien til god. Det vi? Vi kunne ikke fære ut Guds veier at finne en vei til god. Hvis du fære ut Kristus at komme til god, så gagner Kristus her ikke. Så det et skilder fra tog som han har gjort av Golgata-krossen. Om du fære ut nøyene som Herren bjøer der og røyner å finne den egna ved, så nytter det helder han ikke. Du først ånger det å finne nægra annan ved enn i jøkken Kristus og i jøkken hans herre nøye. Alle veier føra, alle senders, og ikke til Herren. Og då det et skilde fra Kristus og i forveien, og det er ikke veien som til å komme til Herren. Så vender jeg seg til tryggvande, og jeg kan vende meg til tryggvande i det, og jeg kan hitte min egen løyve og si, hva betyr så det verset 4 med, som en tryggvande person, at du er skilter fra Kristus, om du regner ved rett og kjørt du er lov, og du fettler ut ur nøyene. Hva betyr det? 4 med. Jeg tenker det så leis. Ta vet vi endurfødt, kommet inn i et nytt paradigma. Vi trakker inn i et nytt land. Vi trakker inn i en nytt tilvære. Den tilværen at lære kvile i at nøye Guds nå stor for meg, og at Kristus versk av Golgata-krosset nå størst for meg, at sikva han for det kan bli frelster. Men en person som begynner ivast ut i, og for at hukse om jeg nå går nok, burde ikke kanskje lagt også til at det burde ikke rønt at gjort hattar og hit, og ikke gjort hit og hattar, for jeg tokna skode mer og mer. Det som han sier vi akkurat tryggvande til at selv om du er en posisjon til at du hører Herren til, så trakker du ut ur tog, og du trakker inn i et nytt paradigma, du trakker inn i en nytt tilvære som gjør til at du røyner at livet er et annet liv enn det som Herren vil kalle til. Og til livet for å frustrere det, til at du lever utenfor det som Herren vil bjøre der. Han bjør nøye, og du røyner å gjøre versk. Han bjør kærlega, og du røyner å gjøre enda mer versk. Han røyner å bjør sin fri, men du røyner å søke alle andre ting for å få fri, og du faktisk ikke fæter ut i som han vil bjør der. Du røyner, men du først ånger det fæter ut der. Hvor? Du er ikke inne i landen, inne i huksnarhatten, og i hjertelandet som gjør at her finner du nøye. Og her finner du fri. Og det så nekt tryggvande. Og jeg her eisen vi kvar sjølver. At det røyner gjøre ting, og jeg røyner oppnå ting, og jeg våner om at kanskje god for å klappe meg synder meg rett, og jeg skylder ikke for god, og ikke kommer nærre, ta i røyner gjøre til tingene. Og jeg frustrerer over. Og han sier, ja, men du har ferdig ut nøyene. Du har ferdig ut det som den vei som jeg har gjort. Det er enda bygget den egna vei til at takkene som kom inn av min vei. Atter. Det vi? Kom inn om vi ved. Det leiene som jeg har lagt. Ikke skapa dere egne veier til at dere som jeg har gjort veien, høvesveien, den eneste veien som fører av mal. Så er det ikke at det er verset til å tale til dere som sikkvant. Så, ta jeg skilje hva det setter frelse fra. Og jeg begynner skilje hva det setter frelse til. Så sier Paulus i første verset, stadigvæk i 5. kapitlet, først leder til frelse i Kristus som frugjør. Nå sier han, teg apert, stande til faster og lete deg ikke atter letja under traldoms åk. Teg apert fire tøynen kristna løyve. Teg apert standa fire tøy som du har finnet lagt inn ute, tøy vidane som du har finnet fra første til og vi 4. kapittel. Alt det som du har finnet her beint. Ikke leta nekran. Ryva det fra der.
ikke lære nækeren komme inn og begynne snikka det her ære veier, og så er det at du feller ut ur sånne her vener som Herren vil gjørst. Halte og hæsson. Venen. Er det som han sier? Nå teker Paulus tampen fram. Men jeg fortalte i inngangen Galaterbrevet, at da vi leser Galaterbrevet, så tar han bæg og utrolig står han karlega til det tryggvande, men samtidig som han stender såleis klarer at slå av lovlæren, minnes det det? Nå får han ta kampen fram mot lovlæren. Og vi får søtja noen ting som Paulus sier. Først søtja vi i kjenda verset. Det var å gå lei. Det gikk så vel inntil lovlæren kom inn. Hvor er det for at det kom? Jeg rakta sannleggen. Hadde år jeg forra, et avhøverst år, hadde et år som vi tidlig fra olympiske leiken, ta i renner rundodist, og tar sprinta og tar renner for å vinne disten, og nå knapt så skjer en annen inn og skumper det av tunnebana, så at du annars antall dettor, eller et eller annet gjør seg at du senkast og i renningene. Det er mynder som Paulus bruker. Hvor er det som er kommet inn i rennebanen? Paulus bruker ofte til myndene om rennebanen. Hvor er det som er kommet inn i her, at du skumper det av vennen og har tidlig gleden av å renne fra det. Hvor har vi gjort det? Og livet er jo at med vi, eller lykkene vi, et maraton. Vi renner, og vi holder av å renne, og vi renner. Men så kommer imisk folk vi først inn i akkurat livsleg. Bare vi tog for eier at boom! Fågen av venen, og hatt sier Paulus, hatt det lovlære. Såleis er det teg. Såleis er det lovlære. Vi tror for jeg skumpa teg som renner vel av venen, for at jeg kunne fære ur disten. Vers 9 lukkar der vi surdage. Jeg synder og surdage surkar alt dage. Surdage er ikke så lekkert at ete best. Og i jødedommen og i skriften hele tiden vil surdage ofte sammenbåret ved noe som er skite og øyelekkende og legger smatchen av utenøren. Jødene er åtos og surka brei. Og Paulus sier her at han sammenber lovlære ved surdage. Han sier til så sier han at lovlære er som surdage er for gott, rent, og surga brei, som er legger smatchen, så er det ikke lovlærer for et rent evangelium. Da jeg synes at surga ikke kommer inn ut av rein evangeliet, så får det en suran smak, som til ho er at spyta ut. Og det som Paulus sier er til at lovlærer søyer mergen ur beinen. Du, dette sammen. Lovla er som å få råttnan smakk i munnen. Det er olekkert. Lovlæra, sier han, er som at krosta gledene ut ur livene til egnom. Vi tror for ei at jeg legger som nek som mulig. Hatt det som lovlæra gjør, da vi ser det versk, at sett fullkomne verset Jesus er i krossen og røyne livet til livet. Det er råte liv, det er krøste gleden bort, det smakker ytla, sier Paulus. Hvis det halder Paulus som leggslier, la oss lese vers 12. Jeg vil at her skulle skåre seg selv av sunder. Det er vittlig at ikke. Jeg halte at, jeg vet ikke, jeg halte at møvlig er hatt et av de mest sarkastiske versene i Bibelen. Victor, han er omsett nok så fint. Men vet du hva han sier, William? Han sier, tid som er så opptekne av lovlære, og vil gjøre alle disse tingene for at vinna takka til herren. Og så ser vi lovlære, tid brenner for omskjering. Hvor stekker vi å skjøre forhånd av? Hvor bare skjøre alt av? Det er sånn i Bibelen. Paul Nikkar, han er spesialisten i griskon.
Simpelthen, vum, alt av. Det som man sier i versen. Hvis det brenner så nek for at omskjering skal være et her som gjør god så mye glede for tikkene at han frelser tikkene, skjer så bare hele lortet av, sier han. Det er faktisk det som det året sier. Paulus så mye sarkastisk her på at han sier, sånn at det ikke er konsultabelt det er. Hver for det enda? For det enda vi brenner oss egna likam for at takna skode. Og hva det til? 4 Korinthierbrev 13. Det larmer i Guds øyne. Det er ikke å si. Jeg måtte si det her. Og han sånn sensor kommer der. Det som han sier, skjer bare alt det av, boom, så det er just det, så det er helt sikkert god for å tenke mot det, etter ferien. Vi er dit. Fralse og lovlærer at det gonger så negge mot hver nøren, at det er helt øyligt. Og det som vi lærer i sånn teksten under dette, to seter mørkene for den egna frelse. To seter mørkene. Vi tok seg selv ofte om det, men vet du at Jesus var født som træler? Han har ikke hukket om det. Han var kanskje ikke født som træler på den måten som vi ofte hukket om træler, men hver jøte var født som træler. Det var under en herre i hånd av romverska rykene. Det har hatt et utrolig avmarska kjølstyr. Vi snakker om kjølstyr i kjøkken og sånn. Det ikke snakker om i mån til det som jødene opplevde. At det var romverske hermer som gikk alle sånne fullt uiklatter som droppsmaskiner. At beina for frie, så kjøtt som ofrie stakk seg opp. Jesus var født under teimen omstøren. Og det som jeg kjente liv og lære Jesus er, det var at to seter mørkene for den egna frelse. Ingen annar. Helt ikke romverske hermenn som ganger her fullt våpner og klarer at avmarska tutt frelse. To seter mørkene for den egna frelse, sier Jesus. De kunne stegge der, og de kunne gjøre alt mulig vidt det, men de kunne ikke stegge til den personlige frelse. Jesus lærte hatt i fjallapredikene. Bæg og i Matteus 5 og i Lukas 6, da han sier vi lærersvenner sønner her sier årene, slær anker tikkun under høgra venka, så vent honom hin vi. Jeg har ofta menn ta som at her, at hvis en slær det, så venter det hin venkan, og han slær atter, men Jesus sier ikke om 3 så smekker du atter. Skeiv utlegging. Fast Jesus sier her på en hektar. Hugsa der, at to gonger en tur ute av en handelsgøte vid døtterdøyne. Og med en tid bare jeg ganger rundt og hittar i handlar, så kommer en romversk hermauer som djupt frustreret over å være heimanifra i sånne måneder, og han brukar nevankjasar vid allmakt og smekker der under venkan. En og for jøte som hørte dette visste, jeg vil si, jeg gjør nega for jeg hevna atter og slå atter, så hever romverske hermauren løyve til at jeg kan svøre ur sluranen og gjøre det som han vil til meg. Ungen jøde slapp undan avleggingen av et ledja av en romverskan hermann. Det visste jøden, og det visste en for jøde som hørte Jesus lette disse årene komme ut. Så det som Jesus sier vi ørnerne heter, til personlig frelse, det kan ungen teka fra det. Du skal ikke lede en romverskan hermann teka til personlig frelse. Og i stedet for hevna skal du vise honom til en styrke og til frelse ut til at du gjør honom hinvenkan. Han slidig her, du bjauar honom hinvenkan til han kan ikke teka til frelse fra der. Vi gjør noen ikke lede øyene til noen øren teka frelse fra der er styre der selv. Er det vi? Ikke lade øyene til noen øren teka frelse fra der er styre der selv. Jeg tar seg Jesus som sinne. Hvordan vi styrer akkurat sinne. Så sier Jesus vi er vil anker teka kysteltøyen så lade få kappan vi. Også der at du gonger en spasertur
fram i Genesaretsvattnet, et vedrakvöld, nok så kallt. Og en hermauer kommer i til tøyen, og han krever å få jakkan. Så der. Gjemma jakkan. Og du kunne si nei, vi er romersk hermann. Og Jesus sier så leis, ikke la det havesjuke binda til frelse. Læt heldur tarre havesjuke være tøyn møvelige av vise gavemeldene, og gjør under kyrsten av vi. Tag ikke bare jakkan av, knappa kyrsten opp og si, gjør så vel, her er kyrsten eisene. Vi gjør når du har ikke valgt å kreve noe fra mer, utan jeg har valgt å gjøre det mer enn du krever. Jesus står som hjerte her. Først står til sinne, står til kjenslen. Og så sier Jesus for det tredje, og nøyer anker til å genga ena muligvis her, så gakk tver vi honom. Så, hoksa der til arbeids. Og til arbeid återfyrir til handel. Nå kommer det flere her menn ved en esle som har en byri og pjå, eller vektene, og så ber til vidføre. Her sier, kom her. Du skal genga ena muligvis mer. Og da teka byrne av eslen og legge det på herren og sier, du skal sykje for å genga ena muligvis mer. Det her romerske hermer løyva gjerra ut i kulturen. Ena muligvis, ikke mer enn det. Du ber at her, og du gonger ena muligvis vitt av mån, så sier det, fint, når det er muligvis, færen, legger det noe fra der. Takk så hittar jeg enig og sier, jeg vil gjerne genga ena muligvis et sett. Vitt her. Tar kunne nøyda valde som tar heva i vitt her og behandla det som et dyr. Men tar kunne ikke teka fralse at hun vilja at gjøre ting fra der. Og det er vi viljan at gjøre. Paulus sier her på en bæra to sette mørkene, Jesus sier bæra to sette mørkene for den egna fralse, og to hever fralse ikke at være som teir. Og det er vi viljan at gjøre. Så det Jesus lærer styr til sinne, styr til kjenslån og styr til vilja. Fralse kommer inn i ødelt de tingene her. Fralse er at teka mot sinne avbyrd av det, men at kjensler at teka avbyrd av det og min vilja, at teka avbyrd av min vilja. Og tog er avbjørn av Paulus og i sånne her versene som vi da lyser i Galaterbrevnen hese, at du er fralser ikke å gjøre som du vilt. Ofta sier vi fralse å gjøre som du vilt. Fralse er eisende ikke å gjøre som du vilt. Paulus sier, stand du faster og leder den ikke atter lett under selvdoms, og sier Paulus vi øren til, han utrolig myndelaget og meie i fralsen, som bare to kan se det til en mørsk vi. Og det kjever til myndelaget at jeg er avgjørende at ikke gjøre som ødel ånder gjøre. Fralse er at ikke at liva for seg sjølvan og at lata og liva som ødel ånder, bare til at ødel ånder er såleis. Fralse i Kristus er at vita hva du setter fralse fra, hva du setter fralse til, og så er det at velge at liva mot til ære for Guds navn, så at Kristus navn kan være opplett i akkurat landet og i min liv. Det var sivenja. Så en avvisen munka ordan i Europa for mange år siden. Jeg tar en ble munker. Så kom han inn av klostret, og han tok sin gamla bone av, og fikk en nødjan bone. En nødjan munka bone. Men det som så hendte var til at gamle bone var hengt opp inne i skapen, inne i kammeren til hver munke. Og skapet stod så mye åpent. At hver morgen tar i munker vakna, jeg så det første han sa var sin gamla bona hengande i skapen. Det var tilvilda. Han visste at hver morgen har vi frelse at velja om et hetje og lete meg ut den gamla bonan og ferdig ut av klossen eller om hetje den nødja bonan og lete meg ut den nødja bonan at gjøre det arbeid som kattler til. Og i det. Hatt det nøy. Herren sier frelse til tog mulig at velja hvem det hvordan du innskjør et liv. Hvis du innskjør ferdig gamla bonan,
så trackar du ut det här paradigmat, den vägen som har nu sett där, och du får vara frustrerad. Men du har kvann den möjligheten att låta dig nutja bonan och vara till ära för Herrens navn här som du känner. Du har frälse till det. Och du är ändå således. Du har en väldig myndighet och en väldig möjlighet hvordan du ønsker livet til liv til frelse for Herre Jesus. Frelse gjevet her myndeleikan kvande at fyrirgjeva heldur enn at fordøma. Kvande at njóta livet heldur enn at spilla det bostur. Kvande at standa upp for denne samfunnet heldur enn at røyna at toknast øron menneskjon. Kvande at heva dirve heldur enn at øttast. Kvande at elska andre heldur enn at elska til sjálvan. Kvande at oppbyggja heldur enn at nyutgjera. Kvande at oppmuntra heldur enn at finnes det at. Kvande at hana heldur enn at sløtja. Kvande at djeva heldur enn at osla. Kvande at signa heldur enn at hevna. Kvande at gleast heldur enn at grenja. Kvande at liva for god til heldur enn at liva fyrir til sjálvan. Hatt fralse som okkun er givet og i herranen. Kvande. Og tog sier Paulus i vers 5, og skal enda vis ned, og vers 6, såleis. Tog vi trygg, vanta vid i andan og til, som rattvisen gjør okkur vån om. Og i Kristi Jesus hever jo til ikke at tøya om en omskåren eller omskåren. Alt værer om at heva trygg som viskar vi kærleka. Vi gjør noen. Kristna løyvi er at liva i vånene om at ein dag skal jeg sutja herran anlitt til anlitt. Og tann vånen og tann vidanen etjar med til at kvande at liva mot liv vi trygg av Herren Jesus Kristus. Og i kraft heile andans. Vi mun egen vendun at tjena gode, og mun egen ut etter at elska mine brøver og systrar som er ferist i måter heimlanden til. Det er til livet som Herren har kallt okken til at liva fyrir seg. Først må jeg vita nækka. Hva er det jeg setter fralse fra, og hva er det jeg setter fralse til. Så innan må jeg avgjøre at jeg har habbert fyrir tøy som er eie. Vi tar oss senast om at fralse skal verjast, og i det tar oss om at fralse skal livast. Neste fyrir tar oss om at fralse må ikke misnøytast. Det skal nøytast, men ikke misnøytast. Og det er en veldig avbjørning som eisende det kristne livet hever for okken at liva. Amen. Takk for Jesus møvleikene tjene til her. Takk for det. Interleikene ui kvande. Jeg sier, det er vil være frelse som er i givet. Ikke frelse som er livet som er vil, men livet for Jesus Kristus. Jeg styrer mine sinne, jeg styrer mine kjensler, jeg styrer mine vilja. Jesus har navnet til dørt. Og vi ber Herre om at du vil riste ui okken, ta vi selv fettle ui etter at vi er lovlærer. Og affære til lovlærer. Jeg legger ting at træd for at du skal bli mer imponere av okken. Takk for at du er fullkomlig imponere av okken til at vi er ui til en sånn i Jesus. Prøy så er vi sitt navn for det. Og Jesus er navn. Amen.